Jeg så den her i går, ja. Og jeg døde like mye, men det er engelsk, men det her er liksom fortsatt en del av den der, er de døde eller ikke døde, er Jin død eller ikke død, det er liksom... Å nei, ikke mer! Det er liksom... Så det her er bare en trailer, så svarene kommer ikke før 2. mai, hvis du skjønner. Som er den siste videoen. Du, ja, traileren kommer til å fucke meg selv. Det er en trilogi, ikke sant? Ja. Som en trilogi. Ja, dette er, dette er siste delen. Liksom. Det her er traileren til siste delen. Ja, det er prologue, og så er det run. Nei, det er I need you, prologue. Nei, det var det jeg mente, ja. I need you, prologue, run. Og så kommer, så er den, som den neste MV'en, som er den siste. Ja. Og den kommer 2. mai. Ok, 2. mai. Og selvfølgelig må vi reagere på den. Er du gæren? Nå har jeg vært med på hele turen, så nå skal jeg se, dette igjennom, altså. Ok. Det er greit, baller. Klassisk BTS. Det er kompaniet, da. Klassisk. Big Tit Entertainment, som jeg pleier å si. Beklager. SBS, MTV, forever. Oh, dude. 12 års aldersgrense. Logg av. Ha det. Forever. Ja. Forever. Young forever. Jeg holder på å bli forever young. Young forever. I wanna be young forever. K-pop-versjonen. Ok, labyrint. Fugler som flyr sikkert øst. Nei, sør. Sør er det de flyr. For det er varmere der. Ok. Fengsel. For en av de døde. What? Snakket klaver det da. Nei, nei. Ok. Det her var bare tre ganger jeg ser den, så jeg bare... Han er i fengselen og drept, men ingen drepte Jin. Han døde jo selv, gjorde han ikke det? Det vet vi ikke. Vi vet ikke om han dør eller ikke. Nå er jeg også fyr da. Bildet. Bildet som brenner. Dette husker jeg. Oh, dude. Light down. De går tilbake til de andre enn byene. Ja. Det husker jeg. Oh. Lyricsen er så... Hvorfor er det i fengsel? Du, det, det husker jeg. Det er ikke fengsel. Jo, se da. Det er bare et gjære. Men de er alle alene, ser du det? Kanskje de er stengt inni seg selv. Det er det jeg mener, ja. Fordi de sitter alle alene i hvert sitt del av bur, ikke sant? Ja. Åh, Jimmy. Young Forever, der, ja. Ja. De angrer på en at de døde. Nei, jeg skjønner ikke. Det går bra. Han drukna, men ja. Han gjorde det egentlig ikke. Men han gjorde det for det. Han kom jo opp igjen på slutten. Ja, ikke sant? Men gjorde han det? Om de bare alle er døde hele tiden, om de aldri har levd i det hele tatt. BTS finnes egentlig ikke. Det er det som, nei, det er det som er greia. Jeg tror ikke at de finnes. Der, ja. Dette er liksom når de var litt sånn rebelleriske, når de var young forever, og når de sprayer med alle biler og alt det grannet her. Ja. Og så døde, ja, så husker jeg at han hoppet, jeg døde. Snur deg, hva er det bak deg? Ingenting. Du er alene. Han er ikke stengt inne, han bare går. Ja. Se, der er han. Der er alle, men... Sammen, opp ned. Opp ned? Nei, glede. What? De er alle sammen igjen da. Går de inn i lyset? Det er det jeg lurer på. Se da! Jeg tror de alltid har vært døde. De er på en flystripe, de skal opp til himmelen. De skal fly opp til himmelen. De er døde. Ser du det? Ikke for meg til å tenke. Jo, de skal opp til himmelen. De er på en flystripe. De skal fly opp til himmelen fordi de er døde. De har akseptert det, ser du det? De er alle glade, de er med hverandre. Alle er døde sammen. Mm. Det er jo bare en trailer, du vet det. Dette var... Young... Ok, Young Forever, hør her. Hør her, ærlig, hør. Young Forever, klar? Ok, greit. Hvordan er du ung for alltid? Jo, du dør når du er ung, så du blir aldri eldre. Martha er enig, det er liksom det er planen hos. Ja. Gikk det alt for mye mening? De alle døde.